Karantenepodden. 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 Hei alle sammen. Mitt navn Hasse Hope, og dette Karantenepodden. Karantenepodden som navnet tilsier, en podcast der jeg sitter i lovpålagt karantene og lager underholdning, kanskje først og fremst til meg selv. Jeg vet ikke om noen kommer til å lytte til det her. Det kan hende at det blir én lytter, det kan hende at det blir null lyttere. Det spiller ikke så mye rolle for meg. Dette noe jeg gjør fordi jeg trenger et utløp, og jeg trenger å ikke kjede meg. Og derfor lager den podcasten her. Oi, den siste setningen var veldig rar. La oss bare høre på det siste jeg sa der. Det hørtes utrolig rart ut. Hør nå. Og derfor lager den podcasten her. Og derfor lager den podcasten her. Og derfor lager den podcasten her. Ja, den setningen henger rett og slett ikke på greip. Men sånn er det. Sånn er det når man sitter i lovpålagt karantene. Og nå, kjære lytter, så tenker du, hva er det du sier for noe lovpålagt karantene? Ja, nei, fordi det er faktisk sånn. Fordi Bent Høie, vår karismatiske helseminister, helseminister, hva jeg prøvde å si, han sa under en pressekonferanse i dag at alle som har vært i utlandet, eller utenfor Norden, som det heter så fint, de skal i 14 dagers karantene med tilbakevirkende effekt. Og jeg var i London for å se på fotball. Og da må jeg faktisk rett og slett bare gjøre det Bent Høie sier, for det er sånn har det alltid vært. Helt siden Bent Høie ble helseminister, så har jeg gjort alt han har sagt, fordi han er ikke bare karismatisk, han er kunnskapsrik og vet hva han driver med. Det du hørte der var ironi, for selvfølgelig han er jo ikke karismatisk. Og hvorvidt han vet hva han driver med, nei, det vet da foglerne. Litt sånn radioresepsjonen ting å si, det vet da foglerne, litt sånn Tore Sagen-aktig. Og nå lurer du kanskje på, hva er det denne podcasten egentlig skal være? Og det er bare at jeg vil bare pumpe ut et eller annet, enten det er humor eller alvor eller hva som helst. Og så kanskje du, som sitter i karantene i Fredrikstad, sitter oppe i Bodø og tar seg en god gammeldags makkel fra Tromsø. Ja, hvis dere gjør det da. Uansett hvor du er, så trenger du også litt underholdning, og det tenkte jeg å bidra med da. Jeg kommer i hvert fall til å sitte her og lage det her, uansett om noen lytter eller ikke. Fordi sånn er jeg skrudd sammen. Sånn er jeg skrudd sammen. Og det er parodien på en viss politiker. Som heter for Knut Arild Hareide. Jeg lager noen parodier innimellom. Noen funker, andre funker ikke. Den synes jeg funket. Den satt som faen. Så det blir litt forskjellige spalter og sånn da. Så jeg tenker vi bare egentlig kjører på med neste stikk. Ja, hei alle sammen, du lytter fortsatt til Karantenepodden, og nå skal vi til stand-up-scenen. Fordi jeg har fått tilgang på et veldig eksklusivt lydopptak fra Latter i går. Og jeg vet at Latter egentlig har nå pause på grunn av korona, men de gjør visse unntak hvis komikeren er stor nok. Og nå er det rett og slett Johan Golden som har skrevet et veldig lite stand-up-sett om nettopp korona. Så ja, lytt til det. Ja, god kveld alle sammen. Mitt navn Johan Golden. Nei, altså fy faen, folkens. Ingen håndhilsing. Ingen klemming. Ingen sosiale sammenkomster. Ingen tilfeldig sex. Men nok om hvordan livet mitt har vært siden jeg ble født. La oss snakke om korona. Ja. I disse koronatider så skal vi drive og bruke antibak for å fjerne virus og bakterier. Altså, du skal bruke sprit på hendene. Er det bare meg, eller er det alkoholmisbruk?
Men folkens, nå det jo en gang sånn at vi driver og vasker hendene for å unngå smitte. Men hva med iPhone vi har i lomma som vi skriver på hvert fjerde minutt? Altså, hva med den? Den jo en vandrende virusbombe. Men så tenker jeg, det egentlig så farlig? Jeg mener å huske at en viss Steve Jobs hevdet at Apple-produkter i motsetning til Windows ikke kunne få virus. Ja, jeg vet ikke om dere så det, men det var en oversikt i VG over hvilke land som mest utsatt. Og Norge på tredjeplass per innbygger hva gjelder koronasmitte. Det jo nå Jahn Teigen burde vært i live. Han hadde jo en tendens til å få Norge på siste plass. I Grand Prix. Han fikk ofte Norge på siste plass i Grand Prix. Derfor burde han vært i live nå. Der kom latteren, ja. Det bra. Ja, jeg drev og meldet med en kompis ved navn Atle Antonsen i går. Og så spurte jeg han, hva gjør du akkurat nå? Og så skrev han, jeg ser på 71 grader nord. Og vet du hva jeg svarte? Vel, heller 71 grader nord enn 39,5 grader kor. Åna, feber. Ikke sant? Fordi du får feber av koronaviruset. 39,5 grader er for mye. En siste vits. I dag satt jeg foran Mac-en og skrev, fordi jeg tenkte, noe må jeg jo gjøre. Jeg må jo kanskje skrive noen nye vitser. Og så gikk jeg bort til vasken og vasket hendene med litt såpe. Og da gikk det opp for meg. Det jeg må skrive i disse tider kanskje en såpeserie. Det var litt av et stand-up-set vi fikk høre der av Sir Johan Golden. Ja, nei, jeg tenkte jeg bare skulle ha et litt sånn mellomstikk mellom alt køddet. Det må jo være lov å ha litt alvor også, for det er en alvorlig tid. Det er spesielle greier vi går gjennom nå. Det er ingen nålevende mennesker som har vært borte det her. Eller kanskje, jo, altså... Altså, spanske syken, det var 1918 til 1919. Så altså, det er jo noen, det finnes jo 120-åringer. Så ja, jo, ok, noen har vært gjennom det her, men de sannsynligvis såpass senile at de ikke husker det. Så vi med på noe helt eksepsjonelt merkelig nå, og jeg må bare si, dette på en måte den alvorlige delen av den. Jeg synes det var en veldig rar stemning på onsdag, for det var på en måte, det var den dagen folk flest hadde siste arbeidsdag før de gikk, dro hjem og skulle ha hjemmekontor. Og det var en sånn rar stemning i byen, i Oslo. Så jeg bor i Oslo, det går bra om dagen, tydeligvis, siden jeg bor i Oslo. Men jeg synes det var en rar følelse, for det var litt sånn samme følelse som det rett før fellesferien, den fredagen før liksom alle skal dra rundt omkring i verden og ha det gøy. Litt sånn samme følelse at alle skal bort, vi skal ikke ses på en stund, folk skal gjøre forskjellige ting, og folk liksom farter hit og dit, og drar litt tidlig fra jobb. Og det var litt sånn samme følelse, bare med negativt fortegn. Og nå vi jo på en måte i starten av hele denne merkelige greia som potensielt kan vare, altså det kan jo vare et år, for alt vi vet. Kanskje dette liksom første uken av en helt ny tilværelse som vi alle må bare innfinne oss med at er livet vårt. Og det rart. Og det er veldig rart. Men jeg skal gjøre mitt for å ikke drive med smitt. Dette skulle egentlig være alvorlig, men jeg sliter. Jeg har alltid vært en veldig ironisk fyr. Det er min forsvarsmekanisme. Det humor og ironi. Og hvis det feil, så skyt meg i trynet med verdens største hagle. Gjør det da, hvis det så viktig for deg å skyte meg. Så ja, jeg skal gjøre mitt, ikke drive med smitt.
Kanskje det blir en fast catchphrase i podcasten fremover. Jeg tviler på det, for den er veldig, veldig, veldig dårlig. Nå skal vi til neste segment, og der får jeg besøk av en ganske kjent person. Ja, da vi kommet til dagens gjest, og det veldig, veldig gøy å kunne fortelle dere at dagens gjest veldig kjent, en veldig populær mann, som kjent for å drive med rap, men også som en slags moteikon og en meningsbærer i Norge. Han har tatt turen hit og trosset karanteneforbudet, og ja, det rett og slett en stor ære for meg å introdusere Chirag fra Karpe. Det veldig hyggelig å være her. Altså, Hasse, jeg må bare si at det utrolig gøy tiltak du har med å lage podcast. Nå som folk sitter hjemme og kjeder seg og redde, så det veldig bra at du lager noe content og bare kjører på, liksom. Jo, nei, herregud. Det er sykt hyggelig å høre. Men altså, ja, hvorfor tar du egentlig tid til å komme hit og være i denne bittelille podcasten, liksom? Oh lord. Nei, jeg må bare si at det helt sinnssykt å være her, fordi jeg husker da det var fugleinfluensa for sånn 18 år siden, så var fortsatt Megdi og jeg veldig små, og vi drev og hadde konserter for kanskje 15 mennesker, og nå selger vi ut Oslo Spektrum 100 kvelder på rad, og i tillegg så blir jeg på en måte invitert hit til en podcast hos deg, Hasse, og det er bare sinnssykt fett, liksom. Ja, wow. Igjen, veldig, veldig hyggelig å høre. Men Chirag, du har jo rett og slett forberedt, det ikke en rap, men en slags dikt. Det noe poesigreier du skal fremføre for oss. Så jeg vil egentlig bare gi ordet til deg. Ja, tusen takk. Jeg må innrømme at jeg litt nervøs, men det får vel gå bra. Ok. Jeg kaller deg for covid-19, lille venn. Et virus som alle synes er så slem. Vasker meg med antibak. Jeg sier bare, oh nei, fuck. Ikke gi meg det, ikke gi meg det. Jeg vil ikke ha deg i livet mitt. Akkurat som Per Sandberg er korona noe dritt. Jeg sier fuck FRP, fuck Siv Jensen, fuck alle i det partiet. Justisminister i feil regjering. Åh lord, hvor mange skal dere ha før det ikke gir noen mening? Fremskrittspartiet uten fremskritt. Dere har tatt ett steg fram og sender Norge ned i dyp shit. Og hva med Bård Hoksrud? Ok, hei, hei. Dette skulle være, det skulle være dikt om koronaviruset. FRP er korona. Ja. De driver med snikkoronisering. Ja. Et politisk parti uten baller. Ja. Vet du hva jeg dere kaller? Rasister hele gjengen. Særlig Christian Tybring-Gjedde. Ok. Takk for at du kom, men nå må du gå før vi smitter hverandre, ok? Smitter hverandre som den blå-blå regjering smitter Norge med sin politikk. Vi må videre. Takk til deg, Chirag. Jeg må bare si at det helt sinnssykt å være her, og jeg bare... Ja, du har sagt det. Ok, ha det. Denne podcasten ferdig, bror. Ja, det var en meksikansk karakter der altså, som fikk litt plass på slutten der, på tampen. Fordi nå karantenepodden ferdig for i dag. Jeg tipper jeg kommer tilbake i morgen og lager en ny episode. Jeg har ikke så mye annet jeg skulle ha gjort akkurat nå. Så legg til... Please click like and subscribe. Som australske youtubere sier. Så ja, legg den til i podcast-appen din hvis du synes dette dritet var noe bra. Så lyttes vi i morgen. Og folkens, slapp av. Det går bra. Vask hendene. Ikke gjør noe dumt. Så ordner det seg det de greiene her. Ok. Karantene på den.